president. Det er viktig at denne saken også blir diskutert i Stortinget. Vi hadde jo en debatt i forrige uke på UDIs vårkonferanse om samme tema. Men det er helt åpenbart at det er en del uklarheter, eller i hvert fall usikkerhet rundt avslagsgrunn, og hvorfor det er sånn at kvinner i mindre grad får familieetablering enn menn, hvis en ser på prosentandelen. Som utgangspunkt så har Høyre det prinsipp at all innvandring til Norge som ikke gjelder beskyttelse mot forfølgelse, skal forutsette at en er i stand til å forsørge seg selv og sin familie. Og det er jo alle partier enige om, i hvert fall når vi behandlet utlendingsloven i 2008, som foregående taler var inne på. Så var det et samlet storting som slo fast at underholdskravet måtte være på plass. Det har vært diskusjon om hvor høyt det skal være. I dag er det lønnstrinn 8, det er 232 400 kroner i året, som må være den inntekten du har. Og jeg kan ikke si at det er spesielt høyt. Når da målsettingen er at en skal kunne forsørge seg selv og sin familie, så er det et ganske rimelig krav, som viser at Norge har en generøs ordning for familiegjenforening og familieetablering. Men så er det da disse poengene som Trine Skei Grande tar opp i sitt innlegg, og som justisministeren nå sier at hun ser på, og det er vi i Høyre glad for. Vi vil gjerne ha en gjennomgang av dette, og synes det er viktig at det blir tatt opp. Det som jeg har fått flest henvendelser om, er jo nettopp denne inntektsgrensa i forhold til når du har tjent deg 232 000. Hvis du da har en årsinntekt i 2012 på 450 000, men ikke tjent noe i foregående år, så får du altså ikke familiegjenforening. Og det synes veldig urimelig, så jeg mener at en må kunne se på med litt større smidighet den eksisterende inntekt, og ikke kun skjele til fjoråret. Etter det jeg skjønner, så er det veldig få andre land, om noen, som praktiserer regelverket på den måten. Det er nok også et tilfelle, sånn som i alle fall jeg har fått referert det fra møte med blant annet Grenseløs Kjærlighet, som jobber med disse spørsmålene, at mange av de mannlige partnerne som da vil inn i Norge og forenes, gifte seg, har ofte avslag på grunn av manglende eller usikker identitet. Og det kan ha noe med hvor de kommer fra. Det ble referert her til kvinner fra Filippinene, Thailand og Russland, som i all hovedsak får opphold fordi at de har i hvert fall en grei identitet som det ikke er grunn til å stille noe spørsmålstegn ved, mens da en del av de mannlige søkerne kommer fra land som det er vanskelig å fastslå identiteten på. Men dette er blant de ting som Justisdepartementet nå sikkert vil se på i sine vurderinger, og jeg er trygg på at det nå, med det fokuset som er på den saken, vil bli en gjennomgang som gir oss et regelverk som ikke diskriminerer på kjønn, men som allikevel er tydelige på at underholdskravet, det er ikke noe som en skal ha unntak fra. Underholdskravet er der, men underholdskravet må praktiseres på den måten, etter min mening, at den også skjeler til den inntekten som vedkommende referanseperson har, også i øyeblikket og ikke kun i fjoråret. Så jeg ser frem til videre behandling av saken, både i komiteen og at justisministeren kommer tilbake til Stortinget når regelverket er gjennomgått og saken er belyst. Takk.